Nos quedamos de... ¡Molí! ¿Dónde? ¿Qué me dijiste, Dorín? No estoy así, ni no quiero morir, flotre. Ønsker både dekk og meg sjøl. Lykke til. Skulle jeg glemt bikinien? Ja, visst det. Ser du det? Ser du hvor flat egentlig er? Ja. Jeg kjente det var noe som manglet, liksom. Hallo! Nei, det er ikke fart i din mann, så det er så vidt jeg har blitt bort til. Greit. Da har alt damlet, men det... det var gøy. Det jeg skal si, det var at... i og med at jeg har måttet dra opp med bukseridderne, fordi jeg har begynt å danse. På indre misjon. Zumba Java nok. Det skal jeg ikke si enda. Ikke begynn! Nei, for jeg må si hva vi kvinner må gjennom før vi må ut på stranda. Hæ? Det er jo så mye hår som skal fjernes. I hele tatt så få seg litt, så må man stelle seg for å si det sånn. Det synes jeg er veldig tøft. For meg som sliter med mye hårproblemer fra før. Ja. Vel, da vil jeg ta sangen Bikini-sesang. Nå er det sommer og sol og bikinisesong. Vi går på stranda og blir brune og blie. Vi skåler i et glass eller to med våre venner og de homoseksofile. Nå er det sommer og sol og bikinisesong. Og alle mannfolka som flørter er mine.